Takk, president. Jeg tror faktisk at innbyggerne i Ålesund kommune fortjener en statsråd som tar denne saken litt mer på alvor enn å hele tiden peke på andre partier. Det faktisk slik at det finansminister Vedum som var i Ålesund og feiret oppdelingen med å spise kake, og nå kaken spist opp, og regjeringen har stukket av fra regningen. Det svært uheldig, president, at regjeringen ikke avklarer slike spørsmål i tide, særlig når dette nå kommer til å gå utover tjenestetilbudet til innbyggerne, for det de som betaler denne prisen. Statsråden har vært med på å sette i gang nå et opplegg hvor både Viken skal bruke millioner på egne reverseringskonsulenter, tjenestene vil bli dårligere, kompetansemiljøene vil bli løst opp, det står det veldig tydelig i fagrapportene. Statsråden viser til at det en dialog mellom statsråden og Ålesund kommune. Hvordan vil statsråden karakterisere sin egen dialog så langt, når Ålesund nå har vedtatt at de ønsker at Stortinget nå skal, holde dere fast, reversere reverseringen? Statsråd Gjelsvik. Ja, president, deling av Ålesund kommune altså et initiativ som kommunen har kommet med selv, etter at det ble gitt muligheten til det, fordi at det flertall som sitter i dag har sagt at de kommuner, de fylker som ønsker det, skal få lov til mulighet til å søke om oppdeling av de tvangssammenslåinger som Høyre, Fremskrittspartiet, Venstre og KrF stod bak. Så har vi hatt en prosess i forhold til det, hvor det var tydelig hele veien på at en skal dekke nødvendige direkte kostnader. Representanten Kapur selv veldig opptatt av de faglige rapportene. Vel, den faglige rapporten fra BDO beregner helt andre kostnader enn kommunen. Så vi opptatt av å ta utgangspunkt i den søknaden som kommet fra Ålesund kommune, gå grundig gjennom den, for å se hvordan vi nettopp skal ivareta det vi har sagt, dekke nødvendige direkte kostnader og etter en nøktern standard. Det vi opptatt av å ha en god dialog med kommunen om, president. Vi går videre til siste hovedspørsmål, som stilles av representanten Mudassar Kapur. Det grunn til å tro at det samme statsråd. Ja. Kapur, vær så god. Takk for tålmodigheten, president, og takk til statsråden for at han ble stående. President, Høyre vil satse på at næringsliv og industri skal kunne utnytte de mulighetene som ligger i innovasjon og nye forretningsmuligheter som utvikles ved å bruke digitale verktøy. Og hvis vi skal ha en verdensledende industri, helse- og omsorgstjenester som ligger helt i forkant, så gjelder det å utnytte de digitale mulighetene. Da må rammebetingelsene for mer forskning og mer innovasjon i næringsliv og offentlig sektor prioriteres. Derfor mener vi at det viktig å satse på ordninger som for eksempel StartOff, som legger til rette for at nye ideer og tjenester utvikles i samarbeid mellom offentlig og privat sektor. President. Og StartOff jo både en prisvinnende og ledende ordning i Europa. Prisen fikk det for en ny og enklere modell for raskere utviklingsprosjekter i offentlig sektor. Og denne modellen har bidratt til at 7 av 8 fullførte prosjekter videreført. Og president, digitalisering og utvikling av ny teknologi, det en forutsetning for å forenkle, fornye og forbedre offentlig sektor, samt et nødvendig verktøy for å effektivisere omstillingen. Men så ser vi at regjeringen kutter jo nettopp i støtten til StartOff, og øker nettopp arbeidsgiveravgiften for alle ansatte med lønn over 750 000 per år. Dette vil jo direkte treffe norske bedrifter som satser på digital spisskompetanse, og gi dem en ulempe i den internasjonale konkurransen om arbeidskraft. Ser statsråden at slike kuttgrep og slike skatteøkninger ikke bidrar til digitalisering og økt verdiskaping? Statsråd Sigbjørn Gjelsvik. Ja, president. Det svært viktig for fremtiden å satse på digitalisering, både innenfor offentlig sektor, noe som veldig mange både kommuner, fylker og statlige virksomheter gjør. Det viktig å legge til rette for digitalisering i privat sektor og i dialog og i samspill mellom offentlig og privat sektor. En av de tingene som jeg selv har vært med og tatt initiativ til som statsråd, og som jeg mener veldig viktig, eksempelvis et 5G-industriforum, der du nettopp ser hvordan du kan koble den tradisjonelle industrien som du har i Norge, tettere på teknologimiljø, tettere på e-kom-sektoren i forhold til å drive fram positive endringer. Så det litt interessant at Høyre snakker om budsjettbevilgninger til digitalisering. For det noen som sørger for å kutte i tiltak på digitalisering i sitt
alternative budsjett, så var det Høyre. Noe av det som jeg hører fra både offentlige virksomheter, fra private aktører og privatpersoner når jeg reiser rundt i Norge, så er det behov for å styrke utbygging av høyhastighetsbredbånd, sånn at det nettopp fundamentet, grunnplanken, er på plass. Høyre foreslo altså i sitt alternative budsjett et kutt på 150 millioner kroner sammenlignet med det som ble vedtatt fra Stortinget. Det at de da bruker noen få av de millionene kronene der til andre tiltak, vel, jeg mener at det er en feil prioritering å kutte så stort i digitaliseringsområdet som Høyre har gjort. Vi er opptatt av å styrke utbygging av bredbånd, for høyhastighetsbredbånd til alle, både virksomheter og husstander i Norge, og i tillegg styrke nettene våre både i bygd og by. Jeg registrerer først og fremst at statsråden ikke svarer på de spørsmålene jeg stilte, og samtidig konstaterer at hos statsråden så handler digitalisering kun om bredbånd, mens vi i vårt alternativ har redegjort godt for hvordan vi både kan satse på bredbånd, men også satse på de kreftene og de innovasjonsmiljøene som ligger i samfunnet, og skal gjøre noe ut av den digitaliseringen vi trenger. Og hvis vi skal kunne være i verdenstoppen, så må vi også legge satsinger og penger på bordet. Hvis man ser på omstillingsbarometeret til Abelia, så er det ikke noe tvil om at etter pandemien så vil det være behov for å ha en økt satsing. Et annet kutt som denne regjeringen har gjort, er jo et kutt i Stimulab. Og det vil jo kunne bidra til mindre innovasjon og nyskaping i offentlig sektor. Hvordan mener egentlig statsråd Gjelsvik at kutt og manglende digital satsing, både som jeg nevnte i starten og nå som jeg også tar opp i Stimulab, er veien å gå for å gi innbyggerne bedre tjenester, og vær så snill, ikke bare svare med brev? Statsråd Gjelsvik. Ja, Hvis representanten hadde hørt hva jeg sa i mitt første svar, så vektla jeg både betydningen av økt digitalisering innenfor offentlig virksomhet, noe vi legger til rette for, og økt digitalisering innenfor næringslivet, industrien, og et samarbeid der som vi legger til rette for. Men det er altså helt grunnleggende at hvis en skal kunne nyttiggjøre seg av digitale løsninger, så må jo du ha infrastrukturen på plass. Og det er jo derfor det er så grunnleggende feil at Høyre foreslår altså å kutte 150 millioner kroner i utbygging av bredbånd i Norge neste år. Er det noe som aktørene er opptatt av for å kunne legge til rette for at private virksomheter, offentlige virksomheter, privatpersoner rundt forbi i Norge skal kunne bruke og ta i bruk ulike digitale løsninger, så er jo det at denne infrastrukturen i bånn. Og i tillegg det arbeidet som vi gjør blant annet på å forsterke Ekom for å sørge for i de tider som vi nå står, både ha alternative føringsveier, økt redundans og sørge for at vi har god kvalitet i nettet. Jeg har fortsatt full forståelse for at statsråden er fiksert på én budsjettpost, og vi mener, som vi har gjort i vårt alternative budsjett, redegjort godt for hvorfor det er viktig å bruke de pengene som er nødvendige på bredbåndsutbygging. Vi må ikke glemme at gjennom den satsingen den forrige regjering gjorde, så er den utbyggingen veldig godt i gang. Og da må vi også kunne omprioritere noen midler til andre viktige satsinger. Det statsråden ikke vil snakke om, er jo den verdiskapingen som uteblir når man kutter i de ordningene som er laget for at innovasjonsmiljøer, nyskapere og entreprenører kan gå inn og være med på digitaliseringen, og ikke minst få ned den offentlige pengebruken. Så jeg vil egentlig utfordre statsråden til nok en gang å i det minste svare på de spørsmålene jeg har stilt. Hvordan mener statsråden at for eksempel en økt arbeidsgiveravgift på over 750 000 kan bidra positivt når det treffer kirurgisk rett inn i de miljøene som konkurrerer om høyteknologiarbeidskraft? Og hvordan mener statsråden at kutt på de tingene som bidrar til økt digitalisering ikke får en negativ effekt? Statsråd Gjelsvik. I budsjettet så ligger det altså digitaliseringstiltak på over 1,3 milliarder kroner, og vi bruker i sum mer på digitalisering enn det Høyre gjør i sitt alternative budsjett. Så kan vi alltid gå inn og diskutere på enkeltposter i budsjettet. Jeg mener at både StartOff, som blir vist til, som jeg også har vært og besøkt konkrete tiltak knyttet til, og knyttet til Stimulab, at det er viktige tiltak i en digitaliseringssammenheng. Men vi må altså sørge
sørge for i disse tider også å prioritere det viktigste først. Det at representanten Kapur fra Høyre mener tydeligvis at den dekning som en har av høyhastighetsbredbånd i Norge er tilstrekkelig, vel, jeg er helt uenig. Jeg mener at det er svært mange virksomheter, svært mange kommuner i Norge, svært mange privatpersoner som er helt grunnleggende avhengig av at vi får et raskere tempo i utbygging av bredbånd, både i bygd og by.